Veien er åpen, og til helgen så åpner du? Ja, åpner i morgen. Da er kaféen åpen. Og så i natt skal vi prøve å taue inn en svær badstue som vi har nede på Beitostølen, som montert der. Og den skal stå her! Ja, fortell, hva badstue, og det masse snø og vinter i fjellet. Ja, dette en badstue som lagd av massiv tre, formet som en gapauk med stort vindu ut da, mot utsikten, vedfyrt med en svær vedovn fra Finland, og så det plass til en 12-15 personer inni. Så den kommer i natt hvis vi heller, for vi må ha hele veien, vi kan ikke ha annen trafikk på veien. Bygde en påske etter vinter nå. Det varmt inne også. Ja, det varmt inne. Og så det bastu og snøbading da, som gjelder nå til vinteren.